av det, så. Så där är det. Ja. Ja. Ah, så där. Då var det mye. Ja. Vi ska då ställa in dansk vals. Ja. Som är Ingela Svals. Ingela Svals. En Morten Høyrup som har lagt den her. Han har lagt mye fin musikk, altså. Veldig mye bra musikk. Ja, det har gått det. For jeg en historie og skutt. Første gang jeg var på besøk til Morten i Danmark. Han litt stor, så jeg var fryktelig nervøs. Og det reit. Ja, det skal sies om Morten Høyrup. Han faktisk større enn min, altså, enn vi kan ane. På både omfang og... Ja, både omfang og reit musikalsk. Men uansett, så sa du noe der. Vi hadde spilt litt på dagens, og så ville lære meg en låt som han hadde gjort en vals. Og så lærte meg den valsen her. Og så etterpå så sa han at det her var en vals som han har laget til kjæresten sin, som hun har to sønner med. Og hun ble drept, faktisk, i en bilulykke 5 år tidligere. Ja, og det er noe som ikke skal se, til slutt. Akkurat der og da. Men han laget den valsen her som en glad vals, fordi at han vil huske henne, Ingela, som heter. Han ville huske henne som glad og sprudlende, for det var det hun var. Hun var sett på jula. Så jeg tror noen var sånn her. Så hvis jeg mister den er ganske fint. Men, det er bra. Så det er en bra låt, rett og slett. Ingela Svals. Ingela Svals. Til dere og til Morten. Og til deg, Ingela. Så da skal vi skrive kaffen her. Ja. Vær så god, Nina.